Å drikke blod jo en av favorittingene til en vampyr. Men kan et vanlig menneske leve som en vampyr? Altså leve bare på blod og aldri være ute i sollys? Hvordan hadde det påvirket kroppene våre? La oss se litt nærmere på det. Ah! Blod det inneholder jo bare 700 kalorier per liter, så for å få i deg de nødvendige 2000 kaloriene i løpet av en dag, så er du avhengig av å drikke kanskje så mye som 3 liter blod hver dag. Men kalorier jo heller ikke alt. I tillegg så trenger vi forskjellige vitaminer, mineraler, karbohydrater, fiber. All those sophisticated and intelligent people, as I've been trying to tell everyone for centuries. You are what you eat. I serien Dracula så drikker hovedpersonen Dracula en del blod. Spørsmålet om det kan være farlig å få i seg blod som inneholder virus og bakterier. Vel, i de fleste tilfellene så vil magesyren drepe mikrober som kommer inn via blodet. Men i sjeldne tilfeller så kan du faktisk bli smittet og bli alvorlig syk også. Det største problemet med å bare leve på blod at du får i deg alt for mye salt. Det en del salt i blod, og hvis du drikker for eksempel 3 liter blod om dagen, så får du i deg hele 5 ganger så mye salt som du har behov for i løpet av en dag. Og grunnen til høye saltinntaket, så blir du ganske tørst. Og så må du drikke mer blod for å slukke tørsten, men det forverrer jo bare saken, fordi du får i deg enda mer salt, og kan bli dehydrert og få nyresvikt. Not hungry. Solen en veldig viktig kilde til vitamin D. En annen måte å få i seg vitamin D på å spise fisk eller nøtter. Men Dracula han gjør jo ingen av disse tingene her, så han vil ganske raskt utvikle alvorlig vitamin D-mangel. Og da får man et svagt skjelett og kan pådra seg brudd og frakturer. I tillegg så det også sånn at sollys regulerer andre hormoner som går på søvn og humør. Så man kan også bli ganske deprimert hvis man aldri ute i sollys. You will find the sunlight will be streaming through this window. Fortunately, the drapes are very thick. I serien Dracula så ser vi at Dracula biter gjennom huden for å få i seg menneskeblod. Men det egentlig en ganske dårlig taktikk, fordi huden den ganske hard og robust, så det å trenge gjennom den med bittet, det ganske vanskelig. Men hvis du klarer det, så jo neste utfordring å finne riktig blodåre. Hvor ligger den? Er du heldig å klare å finne blodåren? Vel, så jo neste utfordring å bite gjennom den også, fordi en blodåre også ganske elastisk og hard og tøff å bryte gjennom. Hvis du klarer det også, og klarer å begynne å suge ut blod fra den åra, så det neste problemet at etter hvert så kan jo denne personen her miste bevisstheten, hjertet kan stanse, og da slutter å komme blod gjennom denne blodåra. Det blir stående andre steder i kroppen. Så summa summarum så får du ikke i deg så veldig mye blod når du biter gjennom huden på et menneske. Dracula han sover i en kiste, men det ganske lite praktisk. For det første så det trangt, og hvis den lukket når du sover, så det et lavt oksygennivå. Da vil du bare være veldig sliten når du våkner opp igjen. I tillegg så ligger du trangt og kan ikke snu deg ordentlig, og vil pådra deg muskelsmerter og ryggsmerter, og i det hele tatt få det ganske elendig. Så det anbefaler jeg absolutt ikke å gjøre.